Egil Kristiansen, velkommen til Voss og Ski-NM 2012. Tusen takk for det. 10 kilometer fristil i morgen, er det bare for Marit Bjørgen å ta med seg medaljen hjem i morgen? Det er nok ikke så enkelt som å bare gå og plukke med seg en gullmedalje hjemme at, i morgen. Det er absolutt ikke, så må nok finne seg å få hard konkurranse. Løypene, har du vært og sett på løypene der oppe? Jeg har dessverre ikke fått tid til det enda, men jeg skal nå få gått igjennom og sett hvordan det ser ut oppe der. Så jeg har hørt det være bra løyper, så jeg tror det skal være bra. Tror du Therese blir den sterkeste konkurrenten? Ja, på papiret så er det nok Therese som er den som er den hardeste konkurrenten til Marit. Men i NM så kommer det alltid sånne overraskelser, og jeg skal ikke se bort for at det kommer det på tieren her. Ja, men jeg ser frem til det. Jeg fikk veldig mye skryt for løypene der oppe i stad, som jeg håper jo at det blir. De er litt tunge løyper. Er det noe der kan favorisere noen jeg kan? Ja, til tyngre er det bedre er det for sånn som Therese, så det da får vi se noe kanskje hennes fordel hvis det er tunge løyper, men jeg tror det spiller noen veldig stor rolle. Jeg tror det er i samme uansett. Lykke til her på Voss. Tusen takk for det.